Hei, hei! Monica her. I dag skal du få bli med på å lage denne taggen. Jeg lot meg inspirere av Katrine sin tag, og tenkte jeg skulle prøve å få brukt tre av de produktene som lå i goodiebaggen vi fikk på treffet. Og da valgte jeg alfabetet i bling og stempelsettet og lime. Så de skal jeg bruke. Samt litt egne ting fra stasjet mitt. Så det jeg har startet med er å bruke dette settet fra Heartfelt. Og der har jeg stanset ut den største taggen i svart. Og så den som er hakket mindre i hvit. Og så denne med sånn blondekant rundt. Og den til midten. Og de er jo akkurat de samme som Katrine brukte på sin tag. Start med de hvite panelene mine, hvor jeg skal fargelegge med Distress Oxide. Og da har jeg valgt Shipped Sapphire. Og så Seedless Preserve. Og så Spiced Marmalade. Det er fargene jeg skal jobbe med her. Og så må jeg bare finne meg et par blending-tool til hver farge. Jeg starter med å fargelegge den store taggen min. Og da begynner jeg med den oransje, gul-oransje i bånd. Og på hvert av lagene så hiver jeg på en god del med stempelsverte. Så går jeg over på neste farge og gjør akkurat det samme. Og så, som du kan legge merke til, så får jeg noen av disse sirklene her. Men i og med at jeg skal inn med såpass mye farge, så bryr jeg meg ikke om det. Og nå ser du de begynner å forsvinne ganske så godt. Så går jeg tilbake på den oransje, og så prøver jeg å blande disse to godt sammen. Holde på sånn til jeg føler at jeg har fått en alright kant. Så skal jeg inn på den siste fargen her. Og da bruker jeg rett og slett en post-it-lapp. Som jeg bare putter på fingrene sånn. For da får jeg holdt fast taggen min. Uten å legge igjen fingermerker. Går inn med den siste fargen. Og så gjør jeg akkurat det samme på den her. Sånn. Og så fant jeg ut at på denne her så kunne jeg godt tenkt meg gått bittelitt lenger ned med den rød. Jeg synes det ble litt vel mye oransje. Så da gjør jeg bare det.
Sånn. Og da har jeg disse to. Jeg også veldig glad i å bruke bitte litt vann på, og bare sprayer noen dråper på selve bakgrunnene mine. Og så løfter jeg det av med litt papir med en gang. Så er de svarte bitene mine. Jeg bruker det samme A4-arket. Jeg bare snur det. Og så skal jeg fargelegge disse også. På de skal jeg bruke litt gilding polish. Jeg bare åpner den. Og så skal jeg bruke det i kantene på begge. Og bare påføre bitte litt på svampen og drar av på kanten. Og så går jeg rundt hele. Så. Da var jeg fornøyd med den. Så da legger jeg den til siden, og så skal jeg gjøre det samme på selve taggen. Og grunnen til at jeg har valgt den taggen i svart, er jo at du ser at det blir fargeforskjell når denne polishen havner på hvit bakgrunn og på svart bakgrunn. Jeg hadde lyst til at ikke fargen skulle være sånn superklar som man ble på den hvite, men at litt av det svarte skinner gjennom det. Jeg kan jo dekke den helt, men jeg har lyst til at litt av det svarte skal titte gjennom. Og da er jeg fornøyd med den, så da legger jeg også bare den biten til tørk. Har laget meg litt pynt, og blomstene er farget på samme måte som den sorte kartongen. Og disse løvene, de er stanset ut med en dice fra Marianne. Og så har jeg laget selve blomstene i litt forskjellige størrelser med et dice-set fra Hartfelt. Da skal jeg starte på taggen min, og den er nødt til å være helt tørr før jeg kan starte med selve embossingpulveret. Og da går jeg over med en varmepistol først. Da har jeg valgt meg det stempelet der. Så har jeg funnet frem den Versafine. Så jeg skal stemple det på selve taggen min. Nå håper jeg den her er skikkelig tørr. Men helt først så har jeg lyst til å gå over med den her. Så da går jeg bare, jeg begynner her, jeg tenker. Så går jeg bare lett over med den der. Og så tar jeg på litt stempel. Og stempler den der. Da skal vi se om embossingpulveret fester seg. Ikke bare. Sånn. Tar av det. Det sitter kjempefint. Så. Da lager jeg bare rett og slett en liten brett i papiret mitt nederst, så hiver jeg det resterende opp igjen. Så går jeg over med varmepistolen. Begynner under.
så tar jeg over til det ser pulveret smelter. Se hvordan. Så da har jeg tatt det første stempelet på. Men jeg skal faktisk lage en hel bakgrunn. Så da må jeg bare fortsette med samme prosess. Ta på stempelsverket. Og så må jeg klare å finne en god plass og stemple spindelvevet mitt på. Jeg tenker at kanskje her. Så det var den klar. Og så skal jeg gå inn med stempelet et par ganger, tenkte jeg denne gangen. Kanskje sånn. Der. Og så. Her. Ta en ned og med en gang. Der. Så tenker jeg at jeg bare kan ta bittelitt av sånn. Og så går jeg bare over med embossingpulveret. Og opp i krukka seg igjen. Skal vi stemple på de også. Men jeg har lyst til å ha edderkoppen her. Så da stempler jeg bare ned til dit. Og så skal vi ha på et bittelitt, tenker jeg, at vi får tatt de beina her. Og stempla bittelitt mer vev inn. Sånn. Og så kjører jeg varmepistolen over her. Og da var jeg i mål med den. Så det ser du her nå. Skal jeg ha den oppe her. Men jeg syns at det kunne vært kanskje litt kult å ha en svart kant rundt. Bruker jeg den samme stempelsverta, og så går jeg bare sånn fort over kanten på taggen. Inn. Så da har vi de to bitene der. Så da tenker jeg egentlig at jeg bare kan lime ned den. Og så tar jeg litt lim på baksiden. Du ser at jeg ikke har brukt den her ennå, så jeg kom litt utover. Da drar jeg bare kantene opp. Og så tar vi neste. Skal jeg prøve å være litt mer nøye nå. Litt lenger inn på, nei, feil vei. Litt lenger inn på papiret.
Og så liker jeg også å ha litt godt med lim bakpå, når jeg har laget bakgrunnen selv. Kommer det noe utenfor nå, så skal jeg bare gå over, men det ser ut som dette skal gå bra. Så limer jeg bare taggen på. Sånn sirkus i midten. Der. Og det kjennes ut som jeg ikke har noen limrester foreløpig i hvert fall. Så da har jeg valgt å bruke et annet stempelsalat. Skal vi se. Da har jeg et gammelt et fra Tim Holtz, hvor det er en sånn, det er et spindelvev. Så det jeg skal gjøre da, er å stemple litt av det nå. Trenger jeg en litt større akrylplass. Dette stempelet oppå. Så skal jeg bruke den. Og så ser du her at jeg kan se hvordan stempelet ser ut. Så da skal jeg stemple og embosse den her også. Sånn. Oppå. Da må jeg se på taggen min. Siden jeg har blå øverst der, så skal jeg blå øverst på den også. Da snur jeg stempelet mitt, og så skal vi se om vi klarer å plassere det. Det skal være sånn. Skal vi se. Skal jeg ha med edderkoppen, og jeg skal ha med litt av vevet, så da stempler jeg det der, tenker jeg. Og bare trykker godt ned. Og det synes jeg ble ganske så ålreit. Så hiver jeg på litt embossingpulver igjen. Og tar det av. Ja, det ble jeg ganske så fornøyd med. Og så varme. Da sitter jeg igjen med den. Jeg har en liten rest etter at jeg lagde blomstene. Og den hadde jeg tenkt til å se om jeg får plassert edderkoppen på. Men det spørs, for den var ikke så veldig stor den biten. Men vi prøver. Da tar jeg bare litt på edderkoppen der. Og så kanskje det er bedre å bare rive løs litt her. Kanskje han passer, kanskje han ikke passer. Vi får se. Og så, jo da. Så greit er det, og så plasserer jeg den på spideren her. Trykker ned. Og løfter opp. Jo, det ser ut som det gikk ganske så fint. Og så hiver jeg på et lite lag med pulver igjen. Og så varmer jeg den. Det samme limet. Bare feil. Nei, det var that was right. Bare drar det over. Så. Oi! Nå holdt vi på å glemme en viktig viktig ting. Vi hadde jo svarte kanter på taggen, så da ville det bli helt feil hvis vi ikke gjorde det samme her. Det er sånn at når man jobber, så kommer man på litt ting underveis.
Som sagt, jeg hadde jo en plan om å prøve å gjenskape og la meg bli inspirert av taggen Katrine hadde. Så jeg hadde jo en viss plan, men man glemmer litt underveis da. Og legger til litt underveis. Så, ja. Så da limer jeg bare den rett ned på denne. Så da har vi disse to bitene her. Det blir jo ganske så kult, vil jeg si, altså. Så det jeg skal gjøre da, er å feste på litt 3D-teip. På baksiden her. Jeg liker også å bruke ganske godt med det også. Skal vi se hvis jeg legger den der da. Sånn. Og så får jeg den opp dit. Da får jeg også, kan jeg dele den i to, og så får jeg en liten bit til hvert av hjørnene her. Det blir bra. Det kan jeg være fornøyd med. Så da kommer den litt opp. Den skal jeg få stanset ut, for den følger det med. En sånn liten dei på. Den skal bare plassere sånn. Og kjøre gjennom stansemaskinen. Hvis vi hadde funnet en liten teipbit, det har vi her. Til å holde deisen på plass. Sånn. Skal kjøre den igjennom. Og da fjerner jeg den her litt sånn forsiktig. Og så kan jeg ta ut Eddien min. For han vil være med på prosjektet, vet du. Den har jeg lyst til å ha der. Ta en liten sånn bit, og så skal jeg feste den på baksiden. Jeg tror egentlig at jeg skal klippe bort den. Og så skal jeg ha den her på baksiden. Den ble litt for stor, så da må jeg også klippe bort en liten dutt på rumpa. Fjerner baksiden av den. Og så limer den oppå. Jeg tror egentlig jeg bare skal lime ned den her også med en gang. Så er den på. Så da limer jeg på den her. Sånn sirkus. I midten. Der. Så har jeg tenkt til å bruke de bokstavene, men de tenker jeg rett og slett at jeg skal ha her oppe, og det er lim på baksiden. Så da kan jeg bare feste den ned. Og så skal jeg finne O-N. Og så tenkte jeg at jeg skulle ta og bruke Y, for den kommer jeg mest sannsynligvis ikke til å bruke igjen. Så da klipper jeg av den stripen som var rett der. Så limer jeg den på skrått over og klipper av toppen. Sånn. Det synes jeg var ganske kult. Jeps. Og så var det blomstene. Jeg har satt på limpistolen for å lime på de. Og da starter jeg bare med selve, skal vi se,
selve løvet. Og da tar jeg en bitte litt på alle tre her. Sånn. Og så tenkte jeg at den skulle få gå litt opp. Opp her. Og ned. Det samme gjør jeg på den her. Og lar den gå litt oppover. Sånn. Og så skal jeg ha på blomstene jeg har lavet. Da tar jeg den største først og bare tar på masse med lim. Og så fester jeg den på. Og så bygger jeg rundt med de mellomstore først. Og så skal jeg bruke de små helt til sist. Sånn. Da blomstene mine på. Og sånn ble det. Så nå gjenstår det. Det skal være noen perler her nede også. Og da tenker jeg at jeg skal gå for den. Samme bokstaven som jeg begynte på i stad. Og så klipper jeg av en stripe på tre, som jeg limer her nede. Og så hadde hun også et par bannere som gikk litt ut der. Da har jeg funnet fram to sånne bannere som jeg skal lime på med litt dobbeltsidig teip. På den bak der. Og så skal jeg ha kun en liten tapp på den første, tenkte jeg. Så da tar jeg bitte litt lim kanten her nede. Og så fjerner baksiden av 3D-teipen min. Så limer jeg på den først. Den er litt, den skal gå litt sånn. Bitte litt utenfor. Og så limer jeg på den her. Ved siden av. Da kan jeg gjerne brette opp, bøye kantene litt her, så blir det litt mer liv i bannerne. Så finner jeg frem litt tråd som jeg skal ha på toppen av taggen. Jeg deler den i to, og så tar jeg bare en liten over, sånn. Den tenker jeg skal stifte på her. Og så tar jeg de og legger de inntil. Og så kjører jeg et par stifter gjennom. Sånn. Da klipper jeg den bitte litt ned. Så da og her har vi da det ferdige resultatet. Du ser det glittrer ganske godt på grunn av embossing og litt diverse.
Så jeg ble super fornøyd med denne. Så takk for inspirasjonen til Katrine. Jeg håper du likte videoen. Har du lyst til å abonnere på Skrapinesen sin YouTube, så klikker du på abonner-knappen. Ønsker du å få oppdateringer om nye videoer, så klikker du på bjella. Så da sier jeg takk for meg, og ha det bra!